Og Her kommer noen grove vitser. Vits nummer én gravebrød. <laughs> vits nummer to grove rundstykker. <laughs> vits nummer tre graveknekkebrød. <laughs> vits, vits nummer fire, fem, fire. Grove korn. <laughs> ja ja, det var noen grobe, grobe, veldig grove vitser. Jeg kan ta en til. Grovt sandpapir. <laughs> Og så tar jeg den første en gang, der. Grove brød. <laughs>